I dag åpnet en ny flyplass som kan ta imot Hercules transportfly her I Kukes. Flyplassen bygget av de forente arabiske emirater, men kan selvsagt også få en militær betydning, dersom NATO velger å gå inn med bakkestyrker. Albanias visestatsminister hadde følgende kommentar til serbernes varsel om delvis tilbaketrekking fra Kosovo I dag. We consider that every kind of half solution will keep the conflict in a permanent way open. So it needs a full solution and the five conditions of NATO has to be respected unconditionally.